15. mai skal vi på Cannonball E. Det er en biltur som vi skal ha med elektriske biler, alt fra Kia Soul til Nissan Leaf til Jaguar I-Pace til Porsche Taycan til Skoda Enyaq. Og det vil da være en biltur i fantastiske omgivelser. Vi skal spise lunsj, og det vil være da en premie til den som bruker minst strøm på turen. Vi starter på Kokstad hos Sandven. Så går turen mot Våge via Eikelandsosen. Det er ca. 120 km. Når vi kommer frem der, så er det litt sen lunsj på Mandelhuset. Patrick har lovet oss nydelig mat. Det serverer de alltid der. Så tar vi fergen tilbake til Halhjem. Etter det så er det ned igjen, og så sprer folk seg utover, og det er vel igjen. Med start så må alle nullstille tripptelleren i bilen sin. Da må vi nullstille energiforbruket, for dette er jo et zero emission trophy. Det vil si at den som bruker minst strøm på hele ruten, er vinneren av Cannonball E.